Når var de med i deres første maitog? Det var året 1900 på Gjøvik. Husker de hva de sa? Nei, det husker jeg ikke, men det var vel sosialismens lære purt og rent, for det var det bokelig det jeg hadde. Men demonstrasjonen var eiendommelig. Gjøvik-arbeiderne visste ikke hva 1. mai var som demonstrasjonsdag. Men det var jernbaneanleggsarbeiderne på strekningen Oslo-Gjøvik. De holdt demonstrasjonstog, og vi marsjerte i snøsørpa fra Raufoss og inn til Gjøvik torv og holdt. Det var den første. Vel, vi har ikke noe bilde av deres første 1. mai-tog, men slik så iallfall 1. mai-toget ut i Mo i Rana i 1904. Åmli i Agder i 1910. Og Tønsberg 1910 med Gunnar Ausland på talerstolen. 1. mai-merket fra 1905 viser vel for det første arbeidernes motvilje mot militærvesen, og for det andre arbeiderbevegelsens fredsvilje. At den var like sterk på den andre siden av grensa, der den bidro sterkt til en fredelig oppløsning av unionen, det kan man jo blant annet takke den svenske sosialdemokraten Hjalmar Branting for. Skulle det forferdelige verkligen bli alvor, at man vil låta de svenska gevären marschera mot Norge, så må den som bär ansvaret också kunna säga sig att må hända i samhällets breda lager någon kan falla på den tanken att upphäva sig själv till domare och med en kula utan order söka förebygga att 10 000 kulor på order avfyras för att lämlästa och slakta vänner och bröder. I 1903 fikk Arbeiderpartiet sine første stortingsmenn. Tromsø Vepsen, som forstyrrer forsamlingen, er sogneprest Alfred Eriksen. Han fikk med seg tre andre partifeller fra Troms, pluss postmester Adam Egede Nissen, som var valgt av Venstre i Finnmarksbyene, men som gikk over til Arbeiderpartiet. Og ved neste valg, i 1906, kom 10 Arbeiderpartirepresentanter på Stortinget. Det gamle topartisystemet, det er nå borte. Den store industrialiseringsprosessen, den var nå i full gang. Arbeiderbefolkningen vokste. Arbeiderbevegelsen vokste. Krav ble framsatt, demonstrasjoner avholdt. Streik og lockout gjorde tida urolig og bitter. De nevnte så vidt litt om dette i sted, Iversen. De sto jo midt oppi i denne brytningstida di. Var en forgrunnsfigur. Og ja, om jeg ikke var forgrunnsfigur, så sto jeg jo midt oppi den. Det ble jo uro også innen fagbevegelsen fra 1912-13 utover, hvor jo en fraksjon var utålmodig, de gikk for smått, kravene bukset på, arbeidsgiverforeningen var stri, og man ville ha andre metoder i det faglige arbeidet. I stedet for å bygge fast opp på tariffer og ordninger slik, så var det å ta de resultater en øyeblikkelig aksjon kunne skape. Vi fikk da fagopposisjonen, som drev i flere år, og det måtte vel gå sånn, men fagorganisasjonen beholdt i grunn sin plass intakt. Men hele den revolusjonære reisningen, rent åndelig sett, som lå i luften, den måtte jo finne en utløsning. Den slo seg også over på partiet. Vi hadde jo den første verdenskrigen. Vi fikk Moskva-tesen i 1917. Vi fikk brytningene i prinsippene her, meget sterkt. Og dessverre, det førte til at det ble så vidt ugreit at linen måtte løpes ut.